Hei, Arvid fra Fotojørgen her. Fotoverdenen er for det aller meste nå blitt digital. Men det betyr ikke at de gamle negativene og lysbildene dine er blitt ubrukelige av den grunn. Veldig mange sitter på store mengder med lysbilder og negativer som de har tatt tidligere. Dette er jo typiske gamle barndomsminner og familieminner som mange ikke vet hva de skal gjøre med. For å bringe disse inn i den digitale alderen, slik at de kan deles og vises hvor som helst, så må de digitaliseres. Frem til nå har utstyret dette bruket vært ganske kostbart og komplisert å bruke, eller av dårlig kvalitet. Men dette har nå Kodak gjort noe med. Kodak Skansa er en veldig formålsrettet liten sak. Den digitaliserer negativer og lysbilder. Med andre ord har Skansa kun én jobb, og det gjør den raskt og i høy kvalitet. Her kan du få filer med opp til 22 megapixels oppløsning. Dette er mer enn nok til å lage høykvalitetsutskrifter i en A3-størrelse. Tross navnet Skansa er dette ikke en skanner. I essensen er dette et kamera som tar høyoppløselige bilder av negativene. Det vil si at behandlingen av hvert bilde går mye raskere enn med en skanner. Det skal sies at dette er en fremgangsmåte som krever at du som bruker er aktivt med i prosessen. Men hvis du legger ned en liten innsats, vil du kunne komme deg gjennom en stor mengde negativer på kort tid. Skansa har en vippbar skjerm, så du kan inspisere resultatene og gjøre enkle justeringer. Du har også en HDMI-utgang, så du kan vise bildene direkte på TV. Kodak Skansa lagrer bildene direkte på et minnekort. Den har også USB-utgang for å overføre bildene fra minnekortet til PC eller Mac. Kodak Skansa kommer med alt tilbehøret du trenger, bortsett fra minnekort. Skansa er først og fremst for deg som ønsker å digitalisere negativer og lysbilder. Men den kan faktisk også ta ut stillbilder fra smalfilm.